Hei, vi er klar med et nytt kystmagasin, og i dag så skal vi se og smake på hai. Litt mer presist, dypvannshai. Dette er en fisk som blir lite brukt i dag, men som Møreforskning nå arbeider med, skal bli menneskeføde. Vi var med en kokk som tryllet fram de nydeligste retter basert på hai. Ja, Kari, hva er det slags fiskesort du har funnet fram til oss i dag? Dette her er en dypvannshai, og er en haiart som man finner i litt varmere vann. Man finner mellom 5-6 grader opp til 13 grader. Du finner den fra rundt Senegal, Azorene, oppover mot Island, og faktisk i Nord-Amerika, og skal finnes også i japanske farvaten. Denne her fisken her blir faktisk fisket av franske trålere per i dag. Veldig populær fisk i Frankrike. I 1998 så kunne fiskerne faktisk få 15 kroner kiloen for denne her nå, og da er den bare sløyd. Hva med markedet i Norge? Nei, det er nok ikke noe marked for denne fisken per i dag. Vi har et litt sånn anstrengt forhold til dette med haifiske og sånt, men det er faktisk god menneskeføde. Det er veldig god mat. Mange så tror at det begynte å lukte og smake ammoniak ta hai ganske raskt, men det er egentlig helt feil, i alle fall når det gjelder så atten her nå. Franske trålere er ute i 10-14 dager før det er selgene på markedet. Så, Men dette kan du få tak i Norge? Nei, ikke per i dag. Det får ikke med tak i her. Så ikke engang på en fin fiskerestaurant kan du få tak i hai? Nei, det tror jeg er vanskelig. Men da er vi litt eksklusive også, for å få lov å smake på dette her da. Det er fullt heldig. Ja. Da overlater vi råstoffet til kokken, og så ser vi hva han får ut av det. Flott. Ja, da skal vi lage to biffer av dypvannshai. Og det skal nå bli spennende. Her ser vi da dypvannshaien, hvordan den ser ut når den er filetert. Den ser slik ut. Det jeg har gjort da, er skjært opp to passelig store biffer på en 140-150 gram. Så har jeg parert vekk det fettet som sitter på ryggen her. Det er ikke spesielt godt. Samme som breiflabben. Det bør man skjære vekk. Det jeg har gjort da, etterpå, det kan være lurt å marinere denne her litt, for da setter det litt god smak. Så jeg har tatt frisk ingefær og raspet litt frisk ingefær på biffene våre. Og det setter en veldig fin smak. I tillegg så har jeg hatt på en liten gram sukker. For søtt og ingefær, det gir en veldig fin smak. Så har vi på salt og pepper. Det har vi på det like før vi steiker det. Det krydderet ingefær og sånn, det kan godt ligge på en halvtimers tid, sånn at smaken får trekke inn i kjøttet. Og dette steiker du da som en biff da, eller? Dette steiker som en biff. Og da er det viktig med hån å ikke steike den for lenge. Akkurat samme som biff. Steiker vi den for lenge, så blir den tørr og seig. Hvor lenge skal du steike den? 2 minutter på hver side, maks. Den ser jo bare helt perfekt ut. Sånn. Vi salt liten grann grønnsakene vårt. Fennikel, jeg vet ikke om den er så veldig kjent blant husholdninger. Det er en veldig nydelig grønnsaker med en smak av anis. Og anis er jo som kjent en smak av lakris, faktisk. Sånn. Jeg er veldig svak for den frisésalaten. Den gjør seg veldig fint på tallerkenen. Sånn, litt selleriløp. Så må vi ha en sitronbåt.
er ikke så veldig mye som skal til. Ja, nå har vi fått haien på bordet her, så nå skal det bli litt spennende. Ja. Og du får starte, du, som har greie på det her. Ja, se her. På toppen er det litt sånn fjøre inne også. Det synes jeg var litt fint. Ja, det liker vel du? Ja, det liker jeg, vet du. litt tare på toppen. Ja, det er sånn det skal være. Det skal være litt sånn snadder i tillegg, vet du. Men haien skal vi nå se. Oi, sånn, han var litt... Han er sånn litt sånn spesiell. Han er ikke så myk og skjærig som vanlig fisk. Ja. Han er hard i konsistensen. Mm, ja. Oi! Det var ikke så særlig. Han er søt. Han er søt? Mm-hmm. Mm. Ja, den husker jeg. Den kommer jeg til å huske. Ja, hvor var smaken da? Ja, nei. Spesiell? Mm-hmm. Ja. Det smakte ikke fisk. Nei. Nei. Kalvekjøtt. Kalvekjøtt? Ja. Ja, skjønner jeg. Faktisk. Okay. Mm-hmm. Jeg får ta en bit her og prøve da. Ja. Det var i hvert fall ikke sånn skikkelig fiskesmak. Tarn tror jeg venter med. Ja, men... Den venter med det til slutt. Ja. Mm-hmm. Ja, det var hardt, ja. Det var sånn fast. Ja. Ja. Det var ikke ulikt breiflabbe, men litt søtere, ja. Litt søtere, ja. Mm, og så litt mer sånn, enda mer sånn... Ja, enda hardere. Ja, mer, seig. Ja. Nei, ikke seig. Nei, ikke seig, men litt mer sånn, nesten hummer. Ja. Kanskje, i konsistens. Ja, hummer. Ja. Mm. Synes du smaken var så verst, det? Mm. Så god saus som man har laget til, da. Mm. Det er jo sausen som er viktigst, det. Ja, man sier det i begerne. Ja, det er det. Mm. Ja. Ja, ja. Kan du skryte av å smake haj? Mm. Og du må smake litt av den fjøringen, vet du, da. Akvindelig saus, det blir ordentlig godt. Ja, mm-hmm. Og ikke... Jeg synes ikke det er så særlig ut, da. Jo, men... Jeg tar den din. Tygger den. Den er godt. Tygger ordentlig godt, skal jeg se. Ettersmaken, liksom. Det er ettersmaken, vet du. Ja. Det er det fine kjenner. Smaken, men det var som en sånn seit puls i skinn. Nei! Nei, du er da. Ja, ja, ja. Smaker på taket. Ja. Ja, så fikk jeg da altså smake på haien. Og selv om kjøttet var litt fast i konsistens, og smaken kanskje litt spesiell, så var det en rett som jeg i alle fall vil huske, og som jeg gjerne eter igjen. Kystmagasinet er slutt for i dag, men vi er som vanlig tilbake igjen om en uke, og da håper jeg også du er med på gjensyn.